Hei sann, Lars Morten her, designerswall.net. Nå skal jeg vise deg hvordan du lyser opp et bilde på en best mulig måte. Det er veldig mange som bruker funksjonen som ligger på Image Adjustments og Shadow Highlight. Men som dere ser så drar den her fram utrolig mye støy. Den kan fungere på noen bilder, men jeg anbefaler den personlig ikke i det hele tatt. Det neste vi skal gjøre her nå for å begynne på vårt lille prosjekt. Vi merker bakgrunn. Trykker på Adjustment Layer-knappen her nede. Og legger på Levels. Her drar vi lystonene til starten av kurva. Som er cirka her. Vi kan for så vidt dra den dit. Til helt til starten av kurva her. Vi trykker OK. Det neste vi gjør nå, vi går på Image. Apply Image. Her skal det stå som du ser det her, nesten. Layer skal være merged. Channel RGB invert skal være på. Blending multiply. Opacity 100, mask skal være av. Og vi trykker på OK. Vi kan dobbeltsjekke at lysstyrken er god nok på den her nå. Da dobbeltklikker vi på det lille runde adjustment-ikonet her. Så får vi opp levels igjen. Vi kan dra den litt lenger opp. OK. Vi legger til en adjustment layer til. Og det er brightness and contrast. Og her drar vi opp lysstyrken på bildet og kontrast. Det du kan gjøre, det er å gå inn på levels igjen og stille her. Om det er noe i skygger og noen partier som er litt for mørke og støy kommer fram. Vi drar den i starten av kurven her sånn, så gir det sannsynligvis beste resultat. Vi kan dra kontrasten litt. Sette den på 1. OK. Så, da er det fra det til det på noen veldig korte, enkle steg.